hva er det man liker med Erna? Og jeg må jo si at jeg synes jo det er litt kult at hun er litt sånn der jordnær, og det ikke noe sånn tull og fjas. Og, det var jo en reportasje fra hjemme hennes, da så du at det var jo rotet og var noen pizzaesker her og der. Og, noe av det som også var hennes suksessformel i sin tid, det var jo at det var jo mange som begynte å snakke stygt om vektegn og så henge seg opp i helt uvesentlige ting, ikke sant? Mm. Og det illustrerer jo egentlig det jeg sier. Men det trygge vekta si, det tror jeg folk liker. Altså, jeg tror veldig sånn type ernæringsmessig at det er ikke det sunneste livet hun lever, men hun står veldig trygt i hvem hun er, og at hun ikke har noe problem med sin egen figur og vekt og den type ting, og det tror jeg folk respekterer da. Jo, men så er det et poeng her, og det at hun fikk jo mye oppmerksomhet, tror jeg var i 2005, av at hun da begynte å trene mer, og spise sunnere og så videre. Det var riktig. Jo, det tror jeg var helt riktig. Okay. Jo, fordi, og det er litt sånn, hva er det velgerne er opptatt av, og jeg tror at velgerne i en del tilfeller er sånn at det at folk skjerper seg litt, ikke sant, viser at de kan, det tror jeg betyr veldig mye. Og jeg tror også for, og det kommer nok litt sånn an på hvilke partier man tilhører også, fordi jeg tror en del, altså litt sånn oppfatning av hva er det som er rettferdig og så videre, og der tror jeg for eksempel en del FRP-ere vil være sånn at ja, det som er rettferdig er at du får litt sånn fortjent, og så er du en drittsekk, så skal du få en smekk på fingrene, jobber du hardt, så skal du tjene penger. Og jeg tror nok at en del av velgerne, særlig i det segmentet, var sånn, ja, hun står på, hun har liksom valgt å skjerpe seg, og jeg tror nok det kan ha en input, og hun begynte å vokse på meningsmålingene. Og så er det jo en del andre ting med Gahr Støre, ikke sant? Altså, hvor jeg tenker at det er vanskelig å identifisere seg med han. Altså, jeg husker jo han hadde jo en sak hvor han var oppe i nord og badet i noe tang og alger og sånn, og mente at dette skulle vi dyrke og selge etter at olja tok slutt. Og da var hans etter å smake på det sånn, dette smaker som trøffel. Og da tenkte jeg sånn, ok, hvor mange folk vet hva trøffel smaker? Det var det ene. Og så hadde han jo også noen litt sånne merkelige opplag hvor han da sitter og spiser en pizza grandiosa, hvor han liksom er noen, man må trykke det inn i ansiktet. Og da tenker jeg at dette gjør du ikke frivillig også. Egentlig synes du dette er noe forbaska. Det er godt mulig at han liker det, men inntrykket, ikke sant, er at det her har du noen som egentlig bryr seg om andre ting. Og et av de mest interessante utspillene når vi er inne på strømkrisa, er at han hadde jo et utspill med, ok, skal du på en måte nå begrense strømeksporten til Europa og gripe inn der? Og da sa han vel noe i retning av at et land som ikke samhandler med andre eller har disse Europa-forbindelsene, det er ikke et land jeg ønsker å være statsminister i. Og da er det sånn, han har aldri sagt at et land som ikke senker strømprisene for vanlige folk, det er ikke et land jeg vil være statsminister i. Eller et land som ikke fikser helsevesenet, det er ikke et land jeg vil være statsminister i. Det er samarbeidet med Europa. Det er altså det landet han ikke vil være statsminister i. Det er spennende for en fyr som skal være statsminister for arbeiderklassen, og det er liksom litt sånn proletære velgergruppene som er nære. Ikke sant? Så det er, jeg mener at skal du forstå mye av den politiske dynamikken nå, så jeg tror jeg kanskje det er sosiologene eller de politiske psykologene enn statsviterne som kanskje gir de beste svarene. Mm. Ja, men det er et veldig godt poeng. Det er, jeg tror med alle partiledere, Rødt, Lysbakken, Listhaug, Erna spesielt, MDG sin partileder har kanskje ikke vært så kanskje eksponert eller tydelig, men det er noe oppriktig med dem alle, ja. Synes jeg. I forhold til ja. Partiet de representerer. Ja. Riktig bruk der. Ja. Nei, hva du sa, i forhold til partiet? Eller kanskje med tanke på partiet de representerer. Ja, eller sett opp mot partiet. Brukte du faktisk feil der? Ja. Fader. Ok, jeg tar den. Da har jeg arrestert meg selv før lytterne fikk gjort det da. Men det er noe oppriktig rundt alt vi ser av medieeksponering, når de snakker om politikk, så er det altså en oppriktighet og en mangel av liksom noen klokere ord her som du kanskje kom på nå, at det føles litt ekte. Det er noe autentisk over det. Det er autentisk over det de sier og det de gjør, at de gjør ikke ting. De stiller ikke opp. Hvis de har kritiske stemmer mot Pride, så stemmer de, så går de ikke inn i Pride med dusker, og de danser ikke ned på Pride med dusker, selv om du ser at det byr personen så fryktelig mot, men at de gjør det de gjør det for en større sak. Ja. Det ser så ubehagelig ut når Raymond Johansen og Gahr Støre danser seg nedover med de duskene, dyvåta svette. Det er noe som på, det er en mismatch der som bare er sånn,
vad är detta här för ett slags spill? Och vi genomskuler och vi ser och vi syns det är extremt obehagligt för det är inte uppriktigt. Det känns inte äkta. Nej, jag skjønner. Autentisk. Nej, det är nog också ett poäng då det är ju jag tror också det du säger är riktigt och så som jag vet ju att Sylvi Listhaug är ju väldigt folklig alltså hon alltså är inte någon jålete på mat och liker att köra stora bilar som brukar mycket drivstoff exakt alltså det är och det religiösa aspekt också som hon inte verkligen håller tillbaka eller lyfter så mycket fram som kanske KRF för övrigt. Jag vet inte om det är nog autentisk med henne också du vet vad för var hon står. Ja. Eneste på det kanske då var det sån partileder greia beit litt, altså på en måte kneip litt ekstra ut henne. Jeg tror hun var ganske, jeg vet ikke om det var da i der om hun var fersk i lederrollen eller ikke, men husker du hvordan hun snakket om det nasjonalkonservative og liberalkonservative, ja, ja. At hun da hørte, da fikk jeg den oppriktigheten at det her stemmer, her gjør hun seg til dette her mener hun egentlig ikke, her gjør hun for å signalisere ut mot lytter at hun distanserer seg fra nazisme og nasjonalisme og hele biten her, det var vel med han Geir Ugland og alt det der ekskluderingen av FRP-medlemmer, da hørte jeg at her prøver du alt for hardt å distansere deg fra de mørke, onde kreftene i FRP som nå vi kaster ut, og det var sånn, jeg husker ikke de ordene, men det er sånn der, det er noe kaldt, eller... Ja, nei, skjønner hva du mener. Ja. Husker du det? Ja, det var nasjonalkonservatisme, og sa at det høres ut som nasjonalsosialisme, eller jeg tror det var noe i den retning. Altså, det går kaldt nedover ryggen min, eller et eller annet sånt, så var det sånn der ordet, så ok, dette her var litt, det var voldsomt, liksom. Ja, nei, skjønner hva du mener. Altså, jeg tror personlig så ville jeg vel heller fått fram at dette er uroelementer, altså disse skaper uro og prøver å fraksjonere og så tvil om politikken vår. Jeg tror kanskje heller jeg ville tatt det på den måten. Altså, men det som faktisk har vært veldig forfriskende er sånn, for både Arbeiderpartiet, Høyre og FRP, ja. At de hadde vært såpass åpne å si at det er flere fraksjoner, liksom to store det er et stort parti med en stor bredde ja. Altså her, det er en del av Arbeiderpartiet som har lyst til å dra til venstre, ja. Og en del av Arbeiderpartiet som har lyst til å dra til høyre, ja. Og det er en del av Høyre som har lyst til å dra inn mot sentrum, helt ja. Åpenbart med liksom tettere Europa, energipolitikken og så er det konservative side av Høyre som vil trekke mot gamle Høyre, og det er jo FRP også du har en som trekker mot Carl I. Hagen FRP til moderne FRP som også trekker litt inn mot sentrum og sånn. Ja. Vær så åpen på det at det er og det er en positiv ting, at det ja. Gjør partiet mye bedre at det er motstand som gjør at man hele tiden kan stresse ideer og komme frem til nye ting, at det er et sånt unisont religiøst miljø som man kan oppfatte for liksom, litt mindre partiene, hvor alle er veldig samstemte da. Ja. Men igjen så tror jeg at man må skille mellom partiene der, altså for det er klart at både Høyre og Arbeiderpartiet profilerer seg jo på å være styringspartier som også skal ha en, hva skal jeg si, en mye større koalisjon av interesser. Altså, ja. Men jeg tror det er vanskelig for FRP som skal, som ikke sant, er startet som et protestparti som fremdeles har litt av det i seg, selv om man har vært i, eller en del av det i seg, selv om man har vært i regjering og så videre, så tror jeg nok at et protestparti som skal da stimulere velgerne til å stemme, og det er velgere da som kanskje føler seg for rått, eller mener at partiene ikke har vært tydelige nok, eller kanskje sitter på gjæret, så tror jeg nok at den rollen fordrer en mye større tydelighet. Og da blir jo disse interne fraksjonene mye mer problematiske. Men jeg vet jo at altså Carl I. Hagen hadde jo en tanke om at han skulle liksom samle litt sånn der populistfløyen i sånn der Jan Simonsen og Vidar Kleppe på 90 og begynnelsen av 2000-tallet, og de konservative, sånn typisk John Alvheim som var litt, eller ganske kristen og ja, litt tradisjonell, ikke sant? Og personer som er mer liberale og opptatt av mest mulig personlig frihet og lavere skatt. Så det var jo noe man prøvde, men noe av utfordringen med det er at altså det man ser for seg er at man skal liksom ri flere hester, og så skal det føre til at man i sum blir store nok, fordi da kan en person eller en gruppe appellere til de personene, og så kan en annen gruppe appellere til dem. Men det som jeg tror fort blir konsekvensen er at man faller litt sånn mellom alle stoler. Altså, så i stedet for å liksom få den store effekten, så blir inntrykket at det her er det kaos, og så vil man tape på det. Mm. Det tror jeg kanskje har rammet for eksempel Venstre tidligere, men som nå virker mer samlet da, og har tjent på det. Ja, det er jo underlig å se alle disse partiene som man blir vant med ligger liksom på sperregrensa og hopper opp. Altså, det er ingen partier som forsvinner helt. Altså, det er jo ingen, er det ikke det, de siste 20-30 årene som har forsvunnet, som har gått under sperregrensa og har blitt helt borte?
Nej, men det tror jag nog att det tror jag vill se på längre sikt. Och det är bara att se i Danmark, alltså du har ju inte något typiskt kristendemokratiskt parti där. Det har försvunnit helt. Så jag tror nog det kan ske och så kan det dyka upp något nytt där industri och näringspartiet som för exempel ser någon verkar som de försöker snusa på ett land. Hur stor har det blivit? Nej, det vet jag inte, men det är väl någon som menar att det i alla fall gör lite utslag på en del målinger. Så där kan det jo skje noe. Så har du jo sånn pasientlista fra Nord-Norge, og du hadde jo kystpartiet i sin tid. Det er jo helt borte. Det endte vel et landsmøte hvor folk skjelte seg hverandre ut, og så videre. Så det er... Det virker som det er virkelig temperaturen her. Er de her partiene som gjør sånn, de små ensakspartiene, eller distriktspartiene, eller sånt, som gjør et sånt kjempevalg, og så må de lage seg en sånn stor politikk og masse ting de ikke har tatt stilling til, og så er det maktkamp der inne, og så er det masse nye personer skal inn, og det er et salig helvete sikkert da. Ja, men det som skjer da er jo at desto mer orientert man er, eller knyttet til et bestemt sakskompleks eller fløy, desto mer opptatt blir man jo av å være renhårig på det, ikke sant? Sånn at der blir du jo, hvis du er i rødt, så er det sånn, ja, du er mot å... konfiskere alle private bedrifter, er du en jævla høyreavviker, ikke sant? Sånn at, hva skal vi si, kjetterne blir verre enn hedningene. Altså, det blir noe sånn veldig rendyrket rundt det, og det viser jo også en del undersøkelser at desto mer man vanker og utgangspunkt har et radikalt utgangspunkt, desto mer selvforsterkende vil den prosessen være med hvor man beveger seg. Og det har også skjedd, for eksempel liberalistene, som skulle være et... Så de hadde mye interessant for seg. Men der har det også blitt sånn at du har helt ulike fløyer, hvorav noen er mer sånn litt koko-konspiratoriske, og så har du noen som er veldig opptatt av Ayn Rand, denne forfatteren, og så er det andre som har helt annen filosofi igjen. Og så blir man så opptatt av disse mer sære tingene, og ser at de er mer enige med hverandre enn de andre partiene.